Hallo YouTube, dette her er Barfar, og vi er tilbake med en ny video. Ja, her er det en forskjell. Vi har to mye folk, de har faktisk det var en gang hver. De driver og spiller nå. Oi, det var noe som blir høyder. Kommer det ikke opp hit, du? Nei, du døde uansett, så det er ikke bare det. Ja, vi skal rive huset mitt og bygge et nytt som er litt større. Få litt finere hus, lage litt fancy-smancy hus, synes jeg. Samtidig som jeg driver og spiser, så liksom. Ja. Hei dør. Casually walking by. Jeg har lagt trekt vinner av giveaway nå. Hva synes dere, ikke? Skal jeg gjøre mer sånn? Cow tipper. Allerede. Sånn gjør vi da. Ja, jeg har egentlig ikke noe spesielt å snakke om i denne videoen her. Bygge litt hus, kose oss, spille. Ja. Dere må få gå og sjekke ut Sir Artex og Kamoff da. Kanskje jeg ser på den videoen deres, ser et annet perspektiv av hva de gjør, sånne ting. Mens vi blir med vår eget. De ligger ikke beskrivelsen eller noe hvis det er det dere tror, men... Skal vi se, skal vi bare ta oss en ny bit av burgeren? Ja, hamburger da, som jeg ikke sier. Snabbi. Det er snabbi. Yes, sånn. Skal vi bruke opp den. Den er lille, den er kokt chicken. Det får bare være. Vi trenger en spade. Selvfølgelig så må vi plassere inn i den igjen. Yay! Ja, det er sånn skal jeg egentlig ikke ha, men shit sammen. Vi skal fjerne litt av sanda. Eller dørten, jorda. Jeg skal lage det litt mer naturlig etter hvert, men... Vi tar den til hit nå, jeg. Sånn, og så gjør vi sånn. Fjerner vi litt av det her. Skal vi se, jeg vet ikke hvor mye vi skal fjerne.
Skal bli ganske stort hus, sånn. Tar det hit, typ. Sånn. Og siden spannet jeg holder til vi har tatt det her. Sånn. Big, stort hus. Ja. Så skal vi ha den litt utover her da, liksom noen. To, tre, fire, fem. Tre, fire, fem. Jeg kan ikke falle ned derfra engang. Det var masse wood, så det er ikke noe farlig. Sånn. Så må vi gå ned utover her, ikke? Baranda og sånne ting. Jeg tenkte jeg skal ha sånn fancy inngang her. Sånn som går oppover her, så skal jeg ha baranda og sånne ting. Det er liksom fancy litt. Nom nom nom. Får det helt bort? Ja. Sånn. Spiser brød. Og så skal jeg spise. Nei. Det vil si fra 10 minutter. Panikk. Sånn. Da får ikke jeg noen monster her.
Her er bare midlertidig. Jeg skal bare dekke for at det ikke kommer zombier inn. Jeg vil ikke ha monster her. Jeg bare gjør sånn at jeg ikke får monster inn. Sånn. Det ser veldig bra ut. Ja. Ja. Hvor langt utover skal jeg ha det, tror jeg? Så er du ut dit til start. Nei. Ja, vi har masse inni her, ikke sant? Der. Hå. Det var litt skummelt. Men folkens, jeg tror vi avbryter episoden her, ja. Det blir ikke så lang episode, men jeg spiser ikke. Yes, folkens. Tusen takk for at du så på. Jeg kan ta sveit igjen nå. Tusen takk for at du så på. Legg en like, kommenter opp ned for mer. Så ses vi neste episode. Håper du likte videoen. Legg en like, smitt av. Og peace.